Farede sjokolade med flere. Sorti! Farede sjokolade Hallo, kjære dere, og fin fredag for en velkomst. Fin fredag! Dere to, Bård og Vegard, har underholdt det norske folk i snart 10 år. Hvordan føles det? Vi føltes veldig gamle nå. Ja, Gjør ikke vi det? jo. Jeg har jo nettopp sluttet å se på barne-TV selv. Men de har en kjempejobb. En kjempejobb, Martha. På en måte når du sier det 10 år, høres gammel ut. Men når jeg står her i denne pingekostymen der, så føler jeg meg ikke så veldig gammel. Føler deg 7 år igjen. Ja, hva blir det neste, sier jeg bare. Nei, si det. Vi får begynne å jobbe på akvariet, tenker jeg, når seertallene begynner å gå ned. Sommerjobb på akvariet. Det er deilig å ha noe til å falle tilbake på. Også så fint. Ja. Dere er akkurat ferdig med programmet Hvem kan slå Ylvis? Og før det har dere gjort masse annet. Her skal vi se litt av det. DJ Bakkeslett fra Kirkenes. Han har en helt livsfarlig, men også utrolig underholdende hatt. Jeg har en flammehjelm. Det tar en liten stund før det flammer opp. Det skal flamme kraftig. Ja. Og så Her er nødutgangen. Er det rett bak? la den ligge en stund til dere ser det flamme opp. Vi nærmer oss slutten. Det er kanskje på tide å ta svaret på den oppgaven du hadde. Hvilken oppgave? Den engelske jentegruppa som er mest suksessfull. Vi må stoppe. Nei, det var flaks for Ann-Kristin. Ja, vi ser jo at Ann-Kristin har spilt håndball før. Hun klinker til, og Bård er så vidt borte med høyrearmen, men det blir scoring og en godkjent for Ann-Kristin. Close, sier dere. Close. Ja, det var altså fra programmet Hvem kan slå Ylvis? Er det noen som kan slå Ylvis? Nei, det tror jeg ikke. Ikke det lange løp. Nei. Og de som eventuelt klarte det, bare filmtriks. Ja, men jeg synes det er veldig morsomt at dere sier det, for vi skal slå Ylvis i kveld. Og vi skal slå hardt, og jeg kan garantere det. Men da slår vi tilbake like hardt. Ja, men det er greit. Og kanskje lugge litt også. Ja, hvis det vet jo sømmer seg ikke sånn. Ja, i tillegg skal dere skal lage og synge sanger i kveld. Ja. Men hva de skal synge om, det er det dere som bestemmer. Og få et eksempel, hva kan det være? Min fru er så flott. Ja, dere skal altså finne på sangtitler, og så sender dere det med kodeord fredag, mellomrom, sangtitel til 1987, og så blir det en sang senere i programmet. Det vil vise seg. Hvis dere får det til. Hvis vi får det til. Nemlig. I tillegg skal dere få høre om Kurt Nilsens første kyss. Kort. Og i dagens musikkvideoduell kan dere velge mellom 2 sanger fra Erik Solbakkens nye program Krem Nasjonal. FF mellomrom A for kyssesangen. Eller FF mellomrom B for Vi gråter også. Oi. Ja, det er veldig trist. Alene på istid 3, men hva fikk jeg se på rad nummer 3? Alle mine venner skulle se istid 3. Jeg gråter også. Det er ikke alltid like lett å være Jonas. Og så har dere med en ting. Fint. Ja, det er fint. Nydelig, rett og slett. Dere har med en ting, dere, Vi har med til en ting. gjettekonkurransen Skal jeg fiske i opp dag. tingen? Ja, kan du ikke? Ting-tid. Yes, sir. Og hva er det vi lurer på med dette her? Vi Flotte lurer gullopplegget. på når brukte vi denne, og hva brukte vi den til? Når brukte dere den, og hva brukte dere den til? Og så ringer dere nummeret på skjermen. Da tror jeg vi kan legge den på pidestallen vår. Vi har fått inn
Ja, Kan du bruke jo sånn, bruke- men jeg tror ikke det var sånn. vi Ikke brukte gi den. noe hint. Nei. Ikke noen hint? Nei. Nei. Ah, ok. Spørsmål? Kanskje hodebasert. Det var ikke meg. Hodebasert? Det var ikke meg. Spørsmål. Ja, spørsmål, greit. Hei, Bård og Vegard. Hei. Kanskje litt flaut å skrive inn her med Nei. tanke på at jeg er 18 år. Oi. Men Ja. er man fan, så er man fan. Ja, det er fint, det. Jeg lurer på om dere kan danse. Kunne dere tenkt dere å være med i program som for eksempel Skal vi danse? Nei, jeg kunne ikke tenkt meg det, men jeg kan danse. Ja, få se. Hva slags dans er dette? Bård? Er ikke det helt fint? Jo, det er kjempefint Ja, dans. takk. Har den et navn, eller? Nei. Nei. Men ikke Skal vi danse. Har du en dans òg, eller? Ja, den ligner veldig, egentlig. Men man ser at du er plattfot. Det er Ja, det gjør man. Tverrplatt fot og langsgående. Så egentlig ikke en god danser? Nei. Nei, men den var fin. Men kan du Ja. danse? Se da. Se, jeg var bare inne her. Ja, Var det riktig? Ja, det var helt rett. Ylvis Dansen, neste spørsmål. Yes. Hei, Bård og Vegard. Hei. Hva er det mest flaueste dere har gjort? Stor klem, Martine, 11 år. Flaueste vi har gjort? Jeg vet ikke, jeg. Vi har spurt mammaen vår om veldig intime ting. Oi. Det var flaut. Men var det flaut for dere eller for mamma? For alle. alle. For hele familien. Ok. I Hva all var det dere fremtid. Hva var det dere spurte om? Det? Nei, vi får spurte om vite noe det med nå. rumpen. Men vi kan ikke si det, for i tilfelle noen små barn som hører på. Noe med rumpa? Ja, noe med rumpen. Er det den naturligste? Man vil ikke spørre mammaen sin om rumpeting. Vil man det? Dere vil tydeligvis? Nei. Men det var flaut. Det var flaut. Ok, men dere vil ikke fortelle det, altså? Og i dag så på radioprogram så ringte vi til et plateselskap og måtte synge en sånn demo Å, på ja. telefon og prøve å få de til å gi ut platen. Veldig flaut. Og hva svarte de? Ja, de var interessert. Så dermed var det ikke så flaut. Vi har gjort det et par ganger, liksom sånn, å lage flaue ting. Vi skal ringe flaue telefoner. Ja. Og det er alltid flauest akkurat i begynnelsen, og så bare går du inn, så bare ja, dette går fint. Ja, ikke sant? For dere har vel vært igjennom Ja, det ja, meste som er ja, flaut? ja. Det er vel ikke så mange terskler lenger? Nytt spørsmål. Ja, det blir nytt spørsmål, men det blir i Åpne posten. Ja, jeg skal åpne posten. I dagens post står det: Hei og fin fredag. Hei. Broren min, han deler aldri, og så vil han at jeg skal dele. Jeg sier òg nei, ikke ta. Hva skal jeg gjøre? Hilsen Rebekka. Nå er det jo ikke jeg som er brødreekspert. Brorekspert. Altså, jeg vil, Hva skal Rebekka gjøre? jeg vil si det at hvis det er hennes ting, sant, som det virker som at det er hennes ting, så skal ikke man dele sånn helt uforbeholden. I alle fall hvis den ikke er sånn 'jeg vil ha'. Jeg syns hun kan slåss litt, jeg. Jeg synes At de du kan slåss om det. Eller sklitakle. Fordi at det Vet du hva sklitakling er? Ja, men jeg vil gjerne at du Skal demonstrerer. jeg vise det? Ja, Ok. gjerne, gjerne Er på du klar? broren din, Ja. da. Stå litt lenger fremme, da. Her. Ok. Så står du og så sier du 'jeg vil ha', Jeg vil ha tingen. Jeg vil ha Skjønner du? Ja. Sånn, noe sånt i den duren. Det syns dere Rebekka bør gjøre. Det kan bli vondt på ordentlig. Og når han prøver å ta deg, det hun har. Sklitakle en gang til. Ja, tilbake. Ok. Kun Sånn. sklitak. Sånn. Veldig sånn. Vil jeg at mine barn skal holde på? Ylvis-brødrene tyr til vold. Jepp. Rebekka. Ja, da vet du Heia det. på Rebekka. Go, Rebekka. Ja, ikke sant. Hvis dere har problemer med brødrene deres, eller hvis dere har et annet spørsmål til meg, eller hvis dere vil at jeg skal gjøre et oppdrag, kan jo også være, så kan dere sende en SMS, e-post eller et brev til adressa som står på skjermen. Tusen takk. Det er 2 veldig eksklusive videoer i dagens musikkvideoduell. Har dere fått med dere? Ja, ja. Hvem heier dere på? Jeg heier på han godeste som kan gråte. Jon Almaas. Jon Almaas. Jo, men det var litt gøy med Christian Borch som ville synge litt òg. Det er jo det, og hvis dere vil se Christian Borch som synger om at han har kyssa Erik, så sender dere FF mellomrom A til 1987. Og hvis dere vil se Jon Almaas som gråter, det blir en prioriteringssak, Ja, tenker da er jeg. det B. Da er det B, ja. Da er det B. Men nå Fin fredag, Finn. Hei, fin fredag. Er du klar for å gjette? Ja, Bård og Vegard, er dere klar for å svare? Yes. Da Kom igjen. sier vi bare klar, ferdig, gå! jeg tror at de brukte det under Norges herligste gøy. Det er feil. Eller under Ylvis møter veggen. Nei! Eller Kom hvem igjen. kan slå Ylvis? Nei! Hvem kan Nei, nei, nei. Aldri har noen fått et så strengt. Nei, Var vi litt for Var litt strenge? strenge? nei, dere var ikke for strenge. Han svarte jo feil. Ja, han gjorde Ja, det, han gjorde og det. jeg liker at dere er så strenge. Lise, Emilie, fin fredag. Kom an. Hei. Hei, Hei. er du klar? Ja, Er dere klare? Ja. Klar, ferdig, gå! stikken på en fest. Nei. Nei.
Fikk lagde den til hverandre. Nei, egentlig ikke. Bursdag, Nei, ikke bursdag. Brukte han igjen. Oi! Hva sa han? Nei, jeg hørte ikke. Hun forsvant. Ja, hun forsvant. Men Da jeg tror skal vi hun var høre inne om på noe. Solveig vet det. Var hun inne på noe? Ja, jeg tror Hva var det hun sa da? Brukte den i en sketsj. Sketch. Solveig? Solveig, fin fredag. Fin fredag, Solveig. Solveig! Solveig! Hallo. Altså, Ok. vi var inne på noe med en sketsj, var det sånn? Nei, ikke sketsj, men Ja. Da får du dine 15 sekunder, Solveig. Klar, ferdig, gå! Han brukte den i Norges herligste. Nei! Han brukte den i en bursdag. Nei! Han fikk den av mora si. Nei! Han brukte den til å kle seg ut med. Ja! Ja! Han brukte den i et show de hadde. Ja! Kledde seg ut i en sketsj. Ja, vi kledde oss ut i sketsj. Du klarer ikke til en sketsj. Skal hun få den? Ja, hun kan si hva det er for noe, da. Solveig? Hørte du hva som skjedde her nå? Kjent. Det var Ja, riktig. vi sier det er riktig. Det er riktig. Men vi spurte også om hva vi brukte den til. Hva tror du vi brukte den til i denne sketsjen? Hvem skulle vi være? Ja, Solveig, dette sier jo egentlig alt, men ok, du får si det opplagte. Hvem er det Bård prøver å være her nå? At han var prest. Ja, nesten. En engel. Skal vi si Gud? Du sa Gud, hørte vi. Ja, vi hørte at du sa Gud. Perfekt. Vær så god, Solveig. Den skal du få. Glorien er din. Dere brukte den da dere spilte Gud, og når var det, sa dere? Nei, det var den første forestillingen vår. Første forestillingen. For snart 10 Så år den siden. lukter litt surt. Den lukter 10 år gammel Og det er til og med lager. Ylvis-svette på den, Solveig. Masse Ylvis-svette. Men du, hva er det du skal bruke denne her til? Han til pynt. Ja. Til pynt, ja. Du kan gjøre sånn Masai-dans med den òg. Solveig, da sier jeg bare gratulerer. Takk. Ha det. Ha det. Klapp, klapp, klapp. Yes. Ja, ja, Da fikk vi den ut av verden. Jeg har lyst til å bruke den. Å ja, der kastet du den. Jeg lurer så veldig, veldig, veldig på om dere to husker deres første kyss. Jeg husker mitt første kyss. Jeg husker ikke Bås sitt første kyss. Nei. Du kan ta ditt først. Ja, jeg ble litt sånn overrasket. Bare en dame som gikk ved siden av meg, som kanskje var litt for mye i feststemning. Som ja. plutselig bare kysset meg. Og det var ditt første kyss? Ja. Men, Var det men da med var du ikke tunge? et barn. Ja, det var full pakke, og jeg bare Nei. Nei, jeg var gammel. Ja, du var gammel, altså. Ja. Du hadde ditt første kyss litt seint? Ja, ganske sent. Når da, husker du cirka? Nei, jeg vet ikke, jeg tror jeg var 15-16 år eller noe sånt. Uff a meg. Ja. Jeg var mer sånn som susset alt jeg fant da jeg var liten. Fra 4 års alder opp. Ja. Men Ja. hva var den første episoden da? Kan du huske det? Nei, jeg husker en dame i gul bikini når jeg var i sånn 5-årsalderen. Hun var litt eldre. Jeg tror vi hadde helt forskjellige hensikter. Ja, du var 5 Hun og hadde hun litt hadde sånn gul bikini. barnevakthensikt. Jeg var litt sånn OK, baby. Jeg tror det var litt sussing der. Ja, du har alltid vært litt sånn flørtet av deg, du da, kanskje? Ja. Men det har jo gitt avkastning. Masse barn. Ja, for hvor mange barn har du? 3 barn! Det er mye. Det er mye. Og du da? Til sammen 5 barn. Og du, da? Det er liksom sånn vi ler av. Du, det der kommer til å Det ordne der seg i ordner seg leiligheten. fint. Ja. Nå skal Ylvis fortelle meg at det går bra. Ja, ja. Ja, vil du hilse hjem til barna deres da, siden vi er inne på det barnetemaet? Jeg beklager at jeg ikke kunne komme hjem. Jeg flyr klokken 20.55. Ja, det ble helt en avsporing, men for å komme tilbake på det første kysset da, Tilbake. der vi var før barna. Ja. En annen som husker sitt første kyss er nemlig Kurt Nilsen. Så bra. Ja. Nei, mitt første kyss, det var da jeg var 6 år. Det hendte midt ute på Fensfjorden i Hordaland. Og da kysste jeg en jente ute i en båt. Der går du. Der ser du, vet du. Sånn kan det skje. Ja. Det Lurer var ikke så egentlig på veldig mye. hvem han Askild Holm er, egentlig. Ja, han ser ut som han er kjæresten til Kurt her. Ja, han sniker seg bare Jeg med synes litt. det var i hvert fall veldig gøy. Og så var det ikke så veldig mange detaljer, men Nei. på en båt altså. Ja. Du, vi ba jo folk sende inn sangtitler til dere Ja. tidligere Har vi i fått kveld. noe? Jeg tror vi har fått noe, altså, men er dere klare for å synge? Ja. Ja, skal vi få inn et piano, rett og slett? Skal vi gå og hente piano? Ja. Man blir jo aldri helt klar. Nei, man blir jo ikke det. Vent litt, da. Er det noe du gjør før du liksom setter i gang sånn og spiller sanger? Og Nei. legg merke til at Bård er ikke interessert i å bære inn dette her i det hele Nei, tatt. det er- Nei, jeg Det er Vegard som må gjøre hele jobben. Ja, jeg er mer som popstar. Ja, du er det du Siden som vi- har nykkene? Siden Ja, jeg vi har har nykkene. et piano her, og jeg spiller liksom piano, så det er jeg som skal spille her nå, da.
Monica vil at dere skal synge sangen Vi er kule, er du? Vær så god. Vi er kule, er du? Hva du vil ha? Hva du vil ha? Si hva du vil ha. Whatever. Ok. Vi er ganske fine, vi har hår som går ned hit. Vi er ganske snacksy, vi har nese som går dit. Jeg vet ikke hva du er, jeg vet ikke hva du tror at du er. Men vi er kule, er du? Ja, vi er kule, vi er kule, vi er kule, er du? Vi er kule, er du? Vi er kule, er du? Katarine, brødre og kjendiser er gøy. Brødre og kjendiser er gøy? Ja. Ok, det var Burde dere vite ganske mye om, egentlig. Noen synes at hekling er en toppers ting. Andre liker å sitte og surre på en fing. Men jeg liker best både kjendiser og brødre. Ja, det er toppers å se dem på TV og radio og film og sånn. Og blader og alt som er gøy. Ja, for brødre og kjendiser, det er topp. Jeg får jo aldri nok. Jens Stoltenberg, dere. Jens Stoltenberg er neste sangtitel. Ok. Og Det burde vært lagd en sang om det før, tenker Da kan det jeg. bli litt sånn. Takk for alt du har gjort. Takk for at du har stått på barrikaden for vårt Norge. Ho, ho. Du har vært en fin figur uten vi takker deg. På vår berg vi sier Jens Stoltenberg. Du er vår storingsmann, vår beste statsminister Jens Stoltenberg. Og vi liker deg. Tusen takk for alt, Stoltenberg. Siste tema er fra Marie. Kjærlighet og venner. Ok. På skoleplassen, alle andre sitter på dassen, men du står alene i en krok og leser en bok. Så kommer guttene og kaster stein. Au, mitt bein, vi blir så lei. Så stiller de opp, og du får aldri nok, for der kommer de. Hva var tittelen lenger til? Kjærlighet og venner, kjærlighet og For venner. kjærlighet og venner, og si det til alle du kjenner. Ja, kjærlighet og venner. Oh, oh, oh. Kjærlighet og venner, og si det til alle du kjenner. Det er en ting som gjelder, kjærlighet og venner. Det var helt nydelig. Og jeg sa at det var siste, men jeg lurte dere. For vi har nemlig med oss noen på telefon. Nei! Hallo! Fin fredag! Anders? Det å si at vi har med på telefon var vel kanskje litt voldsomt. Skal vi rope på Anders? Ok, 1, 2, 3 Anders! Anders? Anders? Nei, han er altså ikke med på telefon. Anders, han er ikke med. Ja, da tar dere en sang om Så Anders. litt på TV, så ringte han, og så gikk det i ball. Så la han på røret og sa nei. Jeg skal ikke ringe mer enn nå. Jeg vil ha det ut og gå. Jeg har ikke penger nå. Jeg legger på og går. Anders, den der var til deg, fordi du var ikke der på telefon da vi ropte på deg. Men du, dere sa at det flaueste dere hadde gjort var å ringe til plateselskap og synge på telefon. Ja. Interessert i å ta den flauheten en gang til, eller? Ja, det er jo mye av det samme da. Ja, det er mye det samme, ja. Hva var det du sang? Jeg husker ikke hva jeg sang. Bare litt sånn musikk da. Hvordan gikk det sånn melodimessig? Jeg tror det var litt sånn Ja, men det var uten piano. Jeg sang helt alene og sang bare sånn Oh, it's a butterfly, butterfly flying from the winds and everybody's happy singing You fly, oh my God, another man flying, oh, fire there, oh, everywhere, Vil du bare være med på akkurat den biten her, men Er ikke det et annet program? Jo, det begynner i morgen. Tror dere jeg var så hadde det gira. gått bedre eller dårligere hvis Erik hadde kommet inn og kora? Nei, det har gått dårlig, Vi kan prøve det. ja. Ok, 1, 2, 3 og 4. Flying, flying, flying all the way Flying, flying behind me in the sky Altså, grunnen til at Erik Solbakken er her nå, er at i morgen er det klart for en særdeles spesiell premiere her på NRK. Disse gutta her hører ikke et ord hva jeg sier. Nå er dere med! Ja, nå er vi med. Ja. Premiere på Krem Nasjonal i morgen, og det Ikke er se på derfor meg. du er her, Erik Solbakken. Eget program og alt, vet du. Kunne dere lage en låt om det? Ja. Han har fått eget program på NRK. Og så kan du- Super parallellsending med NRK1 klokken 18:30. Hva er Krem Nasjonal?
Nei, vi har faktisk blitt inspirert av masse tullete folk som de her, og prøver å lage vårt eget humorprogram. Så jeg har med meg Magnus og Signe, som 11 år. Skal vi sette oss ned, eller? Jeg synes det ble litt stress. Nei, jeg synes ikke det, for da blir vi borte bak. Se hvor lav du blir. Ja, det var en god idé. Vi må jobbe på TV. Der kan han. Hvis du kan legge deg ned på bakken under piano. Men det var konstruktivt forslag. Konstruktivt og fint forslag. Magnus ligner faktisk litt på deg, men bare at den så lav som, så hvis du hadde stått nede sånn, så det sånn. Og så har jeg Signe som sånn. Jeg like mørk som meg for en rabatt på kebab han også. Og bortsett fra denne nydelige komposisjonen av Erik, Magnus og Signe, hvorfor skal man se på Krem Nasjonal? Ja, for at vi prøver veldig med masse sketsjer. Vi har masse sanger. Noen av det kommer til å få faktisk se her i dag. Og så har vi mange kjendiser. I morgen så får vi Alexander Rybak. Og han avslører hvem som hans nye svenske kjæreste. Oh my god. Så det blir spennende. Var det spenningsmusikk? Nei, det var ikke så veldig bra. Nei, det var så passelig. Nei, så vi føler at vi har ganske mye å tilby da. Og så det en halvtime, så de kommer til å bli nesten sånn litt slitne etterpå, for det har skjedd så mye i løpet av 28,5 minutter. Så dere kommer ikke til å kjede dere? Kan Erik love? Du, vi skal se en sketsj nå. Ja. Veldig eksklusivt, for første gang på TV. Hva det vi skal se? Vi skal se en lærer som sliter med å lære bort det med som jeg skjønner ikke hva du mener. Hvis det her en mannetiss da, og så seksualundervisning. Vær så god. Så. Mitt navn Jonny Seen. Jeg har jobbet her på barneskolen i 14 år. Spesialfelt naturfag går for faktisk å være den dyktigste. Folkens, det noen som husker hvor vi i naturfagsboka vår nå, eller? Jeg på kapittel 7 om seksualopplysning. Men muligens så sliter jeg litt grann med det der å lære bort om selve det der med å lage barn, eller det med formere, eller sånn fruktbare, eller... Ja, seksualundervisning, rett og slett. Ja, det grann der. Barn. Det noen spørsmål? Hvordan blir barn til? Ja, det var det. Det det i dag, så... Hvor langt vi i gang i timen i dag? Vi har akkurat startet. Hvor akkurat hvor langt vi i gang med timen? 2 minutter. 3, 2, la oss si 3 da. Så har vi litt, det kjekt å ha litt slingringsmann. Ok. Bra. Hvordan barn blir til? Først så jeg litt sånn nysgjerrig klassekontakt. Har du noen viktige saker du har lyst til å ta opp i denne timen her? Nei, ikke akkurat nå. Nei, fint. Nå det mye greier med det tavle. Det sånn typisk. Sånn. Ok, da det bare å begynne. Nå det veldig mye støy her nå. Ganske stille. Jeg vet jo hva jeg egentlig skal si da, på en måte. Det jo... Men samtidig litt usikker da. Det helt klart. Her har vi da pappatoget, som på en måte kjører inn i mammatunnet. Hvis dere tenker far da, så stikkontakt der. Og det gjøres flere ganger. Og igjen. Det handler liksom om å få ballen i mål da. Ja, og så flyr liksom da bilen bort til blomstene og oser. Far rocker liksom med mor da. Skjønner dere? Så kommer liksom far her da på en måte. Skal jeg bare lese fra boka? Ja, les fra boka. Gjør det. Starten. 2 voksne mennesker som veldig glad i hverandre har ofte samleie. Da fører mannen penisen sin inn i kjedet til kvinnen. Etter en stund kommer det sæd ut av penisen. Sæd... Jeg mener foreldrene bør ta ansvaret der, altså. For det har ingenting med skole å gjøre, eller lære. Jeg visste jo ikke at jeg skulle lære bort der. Hva var det jeg tenkte på? Veldig sånn fascinert blikk fra de 2 komikergutter her. Ja. Var det gøy? Det var veldig gøy.
Han er flink, han er. Han er så best. Han er ikke dum, han. Erik Solbakken og Krem Nasjonal kan dere altså se her på NRK Super i morgen 6:30. Etterpå, kjære dere gutter, så skal vi slå dere. Vi skal slå dere veldig, veldig hardt, men før det så skal vi få enda litt mer Erik Solbakken og Krem Nasjonal. Vi gråter også. Noen sier at programledere er tøffe. Vi er tøffe. Noen sier at programledere aldri gråter. Jeg gråter. Jeg gråter. Noen sier at jeg aldri blir programleder. Du er det, Magnus. Ja, det stemmer. Du skal nå høre at programledere også gråter. Vi gråter også. Vi er vanlige folk. Signe. Dette er sanne historier. Check this out. Det var straffe, rett for dommeren blåste. Kompiser var som et viktig spark jeg skulle ta. De andre stod rundt, jeg var spent og glad, men det gikk ikke bra. For da jeg tok fart var det fryktelig glatt, så jeg datt. Dommeren blåste, kampen var slutt. Jeg hadde fucka opp alt, og på kne hadde jeg fått et blodig kutt. Jeg gråter også, jeg gråter også. Ingen kom for å trøste meg. Vi gråter også, vi gråter også. Jeg følte meg som Bambi på isen. Bortsett fra at jeg ikke ligner på Bambi da. En gang jeg shoppa med mammaen min. Jeg fant en genser som var veldig fin. La den bli min. Tenkte jeg søtt, jeg var kjempenødt til å cashe den. Du er min beste venn, kan du kjøpe den please? Den tok for penger, naturligvis. Jeg sto der med et kjempeglis, men fikk bare nei og en pinneis. Jeg gråter også, jeg gråter også. Tenk at den ikke kjøpte genser til meg. Vi gråter også, vi gråter også. Hallo? Jeg hadde bursdag den 17. november. Av vennene mine håpte jeg på bursdagsklemmer, men nei. De hadde glemt bort meg. Jeg gråter også, jeg gråter også. Til og med bestemor og bestefar glemte bursdagen min i år. Vi gråter også, vi gråter også. 17. november. Så vet du det. Jeg var ferdig med sending på NRK, så jeg ringte Erik om det skjer noe nå. Skal vi dra på kino eller finne på noe? Men alle var opptatt, også hun fra TV 2, så jeg dro alene på Istid 3. Men hva fikk jeg se på rad nummer 3? Alle mine venner skulle se Istid 3. Jeg gråter også, jeg gråter også. Det er ikke alltid like lett å være Jon Almaas. Vi gråter også, vi gråter også. Charlotte Thorstvedt gråter også. I programmet Hvem kan slå Ylvis har mange fått muligheten. Nå er det noe bråk her. Vi skal slå Ylvis her i Fin fredag i kveld. Vegard og Bård, er dere klare? Ja! Er dere klare? Ja! Slå Fin fredag har blitt en krigstid. Neste uke er det ikke noe fin fredag, for da er det AF1-uke hele uka her på NRK Super. Men om 2 uker er vi tilbake med Kim Kolsa, som er med i Hotell Cæsar. Vegard og Bård, tusen takk for besøket. Hva ønsker vi egentlig?